så skal vi rett og slett rette på skulderputene, trekke opp de imaginære leggvarmerne og gjøre oss klare til en høydose med 80-tallets nostalgi. For det er nemlig sånn at musikalversjonen av den legendariske dansefilmen Flashdance, den går for fulle hus i Oslo for tida. Vi har invitert hovedrolleinnehaver Heidi Ruud Ellingsen. Hun har det travelt for tida, men insisterte på at hun skulle rekke å komme fram hit til studio i tide. Standard i entré i dette studio. Gratulerer med det, og gratulerer også med showsuksess. Du gjør altså denne hovedrollen, Heidi, som Alex. Jenta som jobber på fabrikk, og som jobber på nattklubb, og som drømmer om å bli danser på ordentlig. Da du fikk høre at Flashdance skulle settes opp i Norge for første gang, hvordan reagerte du da? Ja, da var jeg på et møte med en av de produsentene til en helt annen jobb. Og så sa han at de skulle sette opp Flashdance, og så kjente jeg, nå, Heidi, nå er du offensiv. Jeg har vanligvis ikke vært så tøff som du er. Kast vekk ydmykheten, og så sier jeg, Tor Arne, det står navnet mitt på den rollen. Her er jeg. Hvorpå han setter kaffen i halsen og ser på meg som sitter da, som et vandrende meieri med en unge på armen og grå i ansiktet etter å sove 20 minutter på et halvt år. Og så sier han, Heidi, du skal la beina her oppe og være i toppform. Er du helt sikker på det? Da sier jeg, gi meg et år, Tor Arne, det skal gå bra. Hvor han sier, Heidi, du er for gammel. Hun skal være 17 år. Som gjorde at jeg bare ble enda mer gira på å gjøre det. Men jeg måtte på audition. Jeg fikk komme på audition et halvt år etterpå. Og de timene som jeg da skulle ha brukt på dansing, det har gått til bleieskift og amming. Så jeg var ikke helt så godt forberedt som jeg skulle. Men jeg gikk inn med alt jeg hadde. Jeg skulle ikke stå på innsatsen. Og forlot da audition i taxi til legevakta med måtte tape tåa. Men jeg fikk rollen. Det er jo en spesiell rolle, og den er kjent for å være fryktelig vanskelig, fordi at du skal både være skuespiller og formidle en historie, og så skal du synge tøffe sangnummer, og så er det denne enorme dansingen på toppen. Ja. Så du la deg altså da i hardtrening. Og hvor mye kontinuerlig tøy og bøy skulle til da? En ting man kanskje forventer i Flashdance er jo en spagat. Og der var jeg langt unna. Så tøyet måtte jeg. Jeg måtte gjennom et regime hver dag, der jeg måtte tøye 5 minutter på hver spagat. Altså, den veien og den veien og den veien, ja. Og sånn vei. Ja, vel. Så jeg måtte gjøre det hver dag i et halvt år.
For jeg var jo liksom så langt unna, så jeg visste at det tar tid. Jeg kunne ikke jukse. Så det var fast rutine på kvelden. Og hjemme så var det sånn at vi folk kom på besøk visste at på et eller annet tidspunkt så legger Heidi seg ned på gulvet og tøyet. Ja. Og etter hvert så lå jeg der og både leste tekst og gjerne sang litt og tøyde. Så jeg har ligget mye på gulvet. Og den spagaten er nydelig. Altså, jeg har sett den, den er nydelig. Ja. Har det bare vært bil for deg, eller er det noe dans i livet? Det har faktisk vært veldig mye dansing. Ja. Det har faktisk vært, ja. Fra da jeg var 11, jeg tror jeg hoppet 6 år med alt mulig forskjellig dansing. Okay. Ja. Jeg elsket det, for å si helt ærlig. Jeg synes det dritkult. Var med på noen konkurranser også. Ja. Altså, hva slags type dans? Er det Solberg i tights og leggvarmere? Ja, tighte skinnbukser og... Men, eller er det selskapsdans? Altså, hva slags sjanger? Nei, det var alt mulig. Rock, disco, tango, salsa, alt sammen. Jeg synes det var dritkult. Men jeg kunne ikke ta spagaten. Spagaten, ja. Same. Men allikevel, jeg tror igjen da, at alle sånne ting hjelper på uansett hva du gjør, ikke sant? Når du driver og kjører bil, du danser gjennom skogen eller gjør ting. Jeg tror alt har med rytme og balanse å gjøre. Og jeg tror jeg har hjulpet meg veldig fælt, faktisk, altså. Så hvis de setter opp Footloose neste år, så er du klar for det? Ja! Har du drevet med... Altså, har det vært dansing som en del av grunntreningen din, eller? Nei, men når jeg bodde i Monaco, så hadde jeg ikke noe å gjøre. Så jeg prøvde jo alt, og jeg begynte med dans. Og jeg gikk på danseskole i 2 år. Jeg hadde jo ikke noe talent for det. Men hvorfor jeg gikk der, det var jo bare på grunn av det var jenter der. Mer enn noe nok! Det var derfor jeg gikk der, men jeg lærte meg å danse litt da. Men altså, Flashdance kom jo i 83, ja. Så det er før du ble født. Ja. Har du i det hele tatt noe forhold til denne enorme dansebølgen som kom og som skyldte over hele kloden og som gjorde at vi alle sammen ja. Begynte å hoie rundt i tights? Liksom? Altså, den varte jo langt ut på 90-tallet når jeg dansa. Så vi hadde jo et sterkt forhold til alle disse filmene. Footloose og Dirty Dancing og Fame og alle de dansefilmene som vi så. Jeg hadde jo leggvarmere og avklippte genstre i alle former og farger. Men det er jo skult, den rytme og den musikken der, jeg elsker den der, ikke sant? Så det, jeg synes det er heftige greier, altså, det må jeg faktisk si. Og når dere kom inn her i stad, jeg må si at jeg så på beina dine. Det begynte å vrikke litt, altså. Det var like før du fikk 2 ekstra kroner, altså. Ja. Vi kan gjøre det igjen, så kan vi være med. Ja, rett før. Men Heidi, jeg var og så forestillingen, og da slo det meg at når du går ut på den scenen og skal gjøre disse her dansnummerne og låtene, så gjør du det foran en haug av 80-tallsdronninger, sånn som meg selv, som sitter i salen. Vi kan alt utenat. Ja. Vi har jo sett den filmen 100 ganger, og kan det ned til siste... Bedre enn meg. Ja. Ja. Hva gjør det med... Altså, hva gjør det med prestasjonsangsten? Kjemte du litt på det liksom, i forkant av denne forestillingen? Absolutt. Og spesielt den der siste audition-dansen. Det er noe annet å gjøre i forestilling der du ikke folk helt vet hva som skjer, og noe nytt der du kan overraske hvis du har noen SCR med. Men her sitter jo alle og venter på denne siste audition-dansen, som War of Feeling, denne musikkvideoen. Så jeg har vært kjempenervøs for akkurat den siste der. Så redd at jeg gikk i sommer, og noen ganger når angsten var sterkest, så håpet jeg at jeg ble skadet, så jeg skulle slippe å gjøre premieren. Så redd var jeg for noen ganger. Hvordan har du det med sånn forventningspress og nerver og sånn? Du har holdt på å kjøre bil og være god i veldig mange år. Er du ferdig med nerver? Jeg tror den viktigste tingen er jo å forberede seg, ikke sant? Med ting du gjør, uansett hva du gjør. Og da får du mer selvtillit. Og hvis du vet du er god i tillegg, så blir det jo... Eller hvis du tror at du er veldig god, så hjelper jo det også på nervøsutheten. Men allikevel, disse sommerfuglene som kommer, det er jo umulig å gjøre noe med. Og det er jo en lystfølelse også. Ja, det er for at du ønsker å gjøre det bra. Hvis det ikke er nervene der, i hvert fall, kjenner jeg, så er den noe galt. Så den er jo alltid der. Men når Oliver kjører, så er jeg et kjempeproblem. For å si helt ærlig. Ja.
Hvordan det for deg? Nei, det helt forferdelig, og jeg tror ikke jeg akkurat hjelpen rundt det siste løpet han kjørte der. Nei, jeg har aldri sett den sånn, jeg. Han var helt hvit. Han så helt psykisk nekt ut. TV kom og skulle ha intervju med han. Nei, han tørte ikke å være helt fra seg. Han kunne ikke prate med noen. Han var helt sånn. Men ble du nervøs? Ja, jeg var mye nervøs før. Det var det jeg har fått sikkert noe fra han, at jeg sliter litt med nervene. Men jeg jobbet veldig hardt på det. Jobbet mye med det. Sikkert det jeg jobbet mest med i år. Å prøve å få nervene i ro og holde huet kaldt. Og nå er det greit. Nå er det liksom bare alt blir borte og så bare pah! Da har vi lært noe nytt, at bil og dansing har ganske mye til felles. Veldig koselig å ha deg her, Heidi, og Oliver og Petter. Tusen takk for at dere vil være her i kveld også. Thank you.